Hvordan jobber man med filmmusikk? Får man se noe kutt fra filmen først, eller leser man om filmen, eller får man se noen båndpiker? Nei, men det er egentlig ikke filmmusikk. Det er en låt som blir brukt som en slags feiring for den filmen der, på sett og vis. Og det henger høyt å oppnå det, og det er også viktig for båndfolka å velge med teft de låtene de skal assosiere seg med. Før vi går videre på det, la oss holde først høre The Living Daylight. Smak da. Fikk du ikke lyst til å bli en ny James Bond? Det kunne jo bli en ny filmtradisjon også, sånn som Elvis på 50-tallet, og som de gjør i Bollywood-filmer i India, hvor du på en måte helten også synger. Ja. Nei, jeg skal kjenne litt etter. Jo, men det er mye du kan gjøre hele tiden, men det er ikke noe vits å gjøre alt heller. Men du har også en filmkarriere. Nei. Du har spilt i en film, du kan jo ikke... Jeg har vært i en film. Ja, du har vært i en film. La oss alle først se nå et klipp fra Camilla og Tyven. Noe sånt har vi ikke sett før. Det er litt av en opplevelse, skal jeg si det. Jeg vil være med i Storpedersfly. Noen som vil være med en tur? Hva med den vesle helten vår? Det har blitt en ordentlig flytur. Synes du kan fange tyver, er vel ikke skvetten? Kom igjen da, Camilla. Har du ikke lyst? Der kommer virkelig helten. En scene fra din filmdebut i Camilla og Tyven for 13 år siden. Du spilte Kristoffer. Ja. Ga det ikke mersmak, da? Fikk du noen tilbud etterpå? Nei, altså jeg var jo ikke ute etter å gjøre noe sånt. Jeg takket ja, eller til akkurat den der, fordi jeg likte det de prøvde å gjøre med den filmen der, kan du si. Så det var ikke et forsøk fra min side. Men du, jeg begynner å få dårlig tid hvis jeg skal få en Oscar, for selve Oscar-utdelingen i år er 25. mars. Og man skal jo rekke å bli nominert også. Jeg tenkte at beste utenlandske filmskuespillerinne, det kunne vært noe, for det har skjedd før. Både Veiviseren har blitt nominert, og du har også Søndagsengler. Ja. Men tiden er knapp, så jeg laget en avtale med Bruce Davis. Han er sjef for The Academy of Motion Picture and Arts. En arts, ja. Få med arts, det er viktig for dem. Du kommer ikke gjennom Oscar-nominasjonen før du har møtt denne mannen. Men jeg har jo ikke tid å spille inn en film. Det har jeg egentlig ikke. Så jeg tenkte at jeg kunne ta det gode gamle trikset hvor du på en måte finner noen kjente filmer som de har likt før da i Hollywood. Så kunne jeg bare endre litt grann på det. Så jeg lanserte meg selv som beste utenlandske skuespillerinne for Oscar år 2001. Her er da Leonardo DiCaprio og Synnøve Svabø i en ny versjon av Titanic. Den sendte jeg inn. Ja. Så sendte jeg inn, for de elsker jo romantiske komedier, så Hugh Grant, denne gangen i Notting Hill med Synnøve Svabø. Men så tenkte jeg at det lureste er å smi på en virkelig Kåss-suksess.
Og den største romantiske filmen ever i Hollywood på 90-tallet, den het Pretty Woman. Har du sett den? Ja. Husker du hva den handlet om? Det handler om en hore. Men forskjellen her er at hore har blitt halliken, og halliken har blitt hora. For å si det sånn. Ja. Jeg endret litt. Grann. Det er Richard Gere denne gangen i Pretty Woman med Synnøve Svabø. Og med denne i vesken, triumferende, reiser jeg for å møte selveste Oscar Academy. Min første kjærlighet gjorde mer for meg enn du noen gang kunne forestille deg. Min første kjærlighet. Don't you just love Jahn Teigen? More than life itself. I have a business proposition for you. Well, time is money, so spit it out. I'm going to be in town until Sunday. I'd like you to spend the week with me. Really? Yes, I'd like to hire you as an employee. Would you consider spending the week with me? With you? I will pay you to be at my beck and call. Why don't you call Meg Ryan or Jennifer Aniston or maybe that cute little one, Julia Roberts? I want a professional. I don't really see what's in it for me. Oh, yes, of course. All right, here we go. Give me a ballpark figure. How much? About 4,000. 2,000. Have you seen yourself in the mirror lately? I mean, this is a good offer for you. 3,000. Done. Å, herregud! Is that a yes? Yes! Hello, Hollywood! Here's what you've always been waiting for! There is no other show in the world. Hva syns du? Det var andre boller, som det heter. Men det var ikke Nei, bolle i det var, ovnen. ja, det vet vi ikke før om 9 måneder. Hva syns du om mitt spill? Det var jo faktisk min første filmscene nå. Nei, jeg Naturlig? synes det var, ja, ja, jeg synes det var ganske bra, rett og slett. Andy Warhol snakket om 15 Minutes of Fame. Det er en Ja, konstatert... da burde du gitt deg for lenge siden. Det burde du også. Gamle Ikke sant? røya. Så han har helt feil. Men når man skal ut og eksponere seg som artist, så er det et gjensidig samarbeid, etter hvert i hvert fall, mellom media og artisten. Popstjerne, filmstjerne. Det er viktig, og hvis man skal få solgt seg selv, sitt image, så må man bruke pressen. Ja, jeg ser det ikke som et samarbeid. Men ikke nå lenger, kanskje, men i starten var det det. Nei, absolutt ikke. Det har det aldri vært. Det er ikke et samarbeid. Det er, man spiller forskjellig. Man har forskjellige roller, på et vis. Det er ikke som man spiller, men man har forskjellige ansvar. Altså, media har et ansvar i forhold til det de skal representere. De skal ikke gjøre meg en tjeneste, eller deg for den saks skyld. De skal rapportere det som skjer, hvis det er av interesse for offentligheten, og innenfor rammene av hva de har lov til å grave i. Nå sklir jo de selvfølgelig veldig, så der er det jo krig mellom sånne som meg og media, alltid. Ditt første møte med pressen når du var pur ung på 80-tallet. Hvordan taklet du pressen da? Ja, det husker jeg veldig godt. Fortell. Det gikk rykter om at vi hadde fått platekontrakt. Og det hadde vi ikke fått, fordi at vi hadde ikke faktisk fått kontrakten underskrevet og sånn. Ok, men ryktene gikk. Men ryktene gikk, og så begynte pressen å ringe oss i det studio som vi jobbet i. Og så kunne jo ikke vi bekrefte noen kontrakt, selvfølgelig, så vi spilte ikke liksom på lag med mediene, og det opplevde de som veldig frustrerende. Det var da norsk medie. Dette var ikke interessant for noen andre enn norske medier på det tidspunktet. Så vi ble på en måte vrange i starten, vi. Og har vel alltid vært det siden, på et vis. Men etter hvert så begynte du å elske det. Sitte i talkshow, prate om suksessen og livet og dommene. Det er noe helt annet. Å sitte sånn som vi gjør nå, det er helt naturlig. Så her Hyggelig sitter vi bare og også, prater. Men du, så langt, hva syns du før jeg gjør mitt siste forsøk på å bli stjerne i Hollywood? Det beste... Jeg synes badekarscenen din var faktisk det best leverte. Men det er jo forvirrende hele greia, da, for at du er jo ute på helt andre
Du er jo ute på vift på et vis. Du har jo helt annen agenda, du, som vanlig. Ja, men nå skal jeg love deg, jeg skal ikke skuffe deg nå. Fordi at nå... Jeg sier ikke at du skuffer. Nei, langt ifra. Har du hørt om TV-serien, krimserien NYPD Blue? Ja. Hva tenker du på da? Uff, hva tenker jeg på da? At jeg burde ha lagt meg? Ikke noe som jeg vil svare etter settet. Det er en suksessrik serie som begynner igjen her på TV 2, som gikk et par sesonger før, som er en krimserie fra New Yorks gater. Vi følger politietterforskere i arbeid. Du har vært aktiv, altså. Jeg har det. Mens du har ligget hjemme og hørt på CD-en din, kanskje? Ja, det kan du tro. Men jeg har i hvert fall besøkt settet, og nå holder du deg fast. Jeg dro dit egentlig bare for et intervju, men jeg kunne selvfølgelig ikke dy meg for å legge inn en aldri så liten skytescene. Ladies and gentlemen, let me present to you the star of NYPD Blue, Mr. Bill Brocktop. Hi, how are you? Siste forsøket mitt, hva synes du nå? Hva synes jeg nå? Jeg er akkurat som datteren din. Hva Om synes du nå, deg, pappa? Om innsatsen i Hollywood. innsatsen. Det er innsatsen. Faktoren er høy hele veien. Harry-faktoren. Ja, nei, det er ikke sant hvilken faktor det er vi snakker om her. Du trenger jo ikke noen uttalelse fra meg. Han ga deg jo alt du ba om, eller vil høre, egentlig. Ja. Altså, Jeg er mest opptatt av om du har amerikanere lyst til å er spille i veldig The Little medgjørlige. Shop of Horrors eller ikke. Svarer du rett nå, så Om jeg slipper du vil å det? stå på scenen på torsdag. Nei, du ramla jo ut helt fra starten av i forhold til det. Du har jo ikke skaffa deg en filmrolle der. Nei, det har jeg kanskje ikke. Fryktelig langt ifra. Så du har jo tapt før du begynte, egentlig akkurat der. Men da, innsatsen Morten, er jo bra. må vi jo bare konkludere med at jeg ikke klarte oppgaven. Men du kan jo her og nå love meg. Ja. Enten å få meg inn i en av musikkvideoene dine, eller å skaffe meg 2 billetter til Valhall med A-ha 24. mars. Ett av to, liksom? Ja. Eller begge. Ja, ja. Er du beit for penger? Nei, hva om du havner i en video, liksom? Er det... Kunne vært gøy, det. Det blir under vann hele tida, da, med skum på overflaten. Jeg så dere brukte lik sist gang, så det kan ikke bli verre enn det. Nei, det var vi som var like. Det var vi som var like Noen sist. sier meg at vi har tunge forhandlinger på Teatercafé neste uke. Ja, eller bak her et eller annet sted. Ja. Gi meg hånda, så er vi... Valhall, tror jeg, det er klart. Det er fortsatt mulig. Det er jo... Ellers så tar jeg den der kjipe lille mobiltelefonen din for 10 kroner. Så kan det bli fest med de beste vennene mine. er alltid Vi en er åpning. i hvert fall tilbake neste lørdag med eller uten billetter til A-has Norgesturné, Norgeskonsert. Var det kjekt å være her? Ja, det var koselig. Veldig klamt i rumpa etter hvert. Men... Jeg pleier å ha den effekten på menn. Vi ses her på TV 2 neste lørdag. I have short hair and flat breasts. Longer hair, flat breasts. I think we can do it together. Jeg liker å skremme folk. Jeg liker grønn.